Hvorfor ikke å snakke om lydbølgene? Hvorfor ikke? Jeg snakker gjerne om lydbølgene. Dette morer meg også til tross for at jeg altså ikke er en spøkefugl, og nå har jeg moret meg eller dere to ganger på kort tid. Dere tror kanskje at alt dere sier er slettet straks det er uttalt, bortsett fra i minne til den eller de som kanskje hørte det. Men de skal også snart glemme, vær sikker på det. De skal dø og ta med seg hemmeligheter, formler, visjoner, fortellinger og vitser i samme slengen. Det er ikke det jeg snakker om. Jeg snakker om at lydbølgene aldri forsvinner helt. De glir bare lenger og lenger unna oss, tynne strimler av pust, usynlige dønninger som ruller og ruller mot en strand utenfor mørket, der ingen har satt sin fot. Men en dag kan den store etterretningstjenesten spore opp alle samtaler, enetaler, tungetaler og prekener og bergprekener, så vel som skjenneprekener og ordrer, blødmer, bakvaskelser og sanger. Ja, hver eneste lyd som har rent fra jorden som svette skal spores opp, hver eneste dråpe skal samles i digre fat og bringes tilbake. Sokrates siste ord. Jesu rop på korset, de er der også et sted, og ja da, sammen med skrikene fra slaget ved Waterloo, og jeg nevner også Chaplins gråt, Houdinis betroelser, lyden av Botticellis pensel, Bislett brølet, alt er der, vær du sikker. The Quarrymans første konsert i Liverpool, det norske dansebandet Dirty Fingers, berømte versjon av Edelweiss, og sist, men ikke minst, skuddene i New York, 8. desember 1980. Det harde ekkoet som sprer seg, som ringer av bly i vinterens stillhet, bare vent, og John Lennons briller som faller og knuses mot fortøvet utenfor Dakota-bygningen. Tro meg. Og dette er ingen unnskyldning, knapt en trøst, snarere tvert imot. Det står mennesker bak. Det står alltid mennesker bak denne salige og ulykksalige støyen, denne akustiske stormen av knirk og symfonier, bølger og lyd og bilde, alt er klappet og klart. Og den store filmen kan spoles tilbake, hulter til bulter, som det heter. Og i de innerste rommene på Fakultetet for fortid sitter fremtidens kandidater med lupe og høreapparater, saks og limbånd. De gransker, studerer, endevender og etterprøver. Og det vil nok bli noen historier som ganske sikkert må skrives om, vil jeg anta. Når denne tid er inne, men det eneste spørsmålet fremtidens kandidater stiller, er bare det samme gamle. Finnes det liv på andre planeter? Ja. Han heter Kim Carlsen og har glatte sko.